Vi skal nå se et praktisk eksempel på bruk av funksjoner. I dette tilfellet så skal vi se på ryggesensorprogrammet som vi har brukt tidligere. Jeg fjerner en del kommentarer, men ellers er programmet stort sett likt. I det venstre vinduet her så ser vi hvordan ryggeprogrammet er før jeg begynner å bruke funksjoner. I det høyre vinduet her så ser vi hvordan det er når jeg har brukt funksjoner. Nå har jeg brukt code folding så at koden er komprimert. Hvis vi ser på if-setningen her nede, så ser vi at if distance er mindre enn lik 300, og den er større enn eller lik 150, så skal han sende en melding til serial print, altså til serial monitoren. Så skal han slå på lysdiode pin 8 til high, og pin 9 til low, og pin 10 til low. Så den koden her har jeg da laget en egen funksjon for, siden det er stort sett den samme koden som blir brukt alle gangene, bortsett fra at hvilken lysdiode som slås på endrer seg. Så her til venstre ser vi nå koden før jeg lager en funksjon, og så ser vi her til høyre hvordan jeg har gjort det med funksjonen. Her er funksjonsnavnet. Jeg har et parameter som heter distance. Jeg har ledpin 8, ledpin 9 og ledpin 10. Og det er jo de pinnene som er de samme som er på venstre side, 8, 9 og 10. Så dette er altså et funksjonskall der jeg bruker følgende parameter: distance, ledpin 8, ledpin 9 og ledpin 10. Og det er den samme funksjonen som jeg kjører alle tre gangene her nå, men med en liten endring. Jeg skal se på den etterpå. Men nå skal vi se på selve funksjonen. Så da går den her, åpner funksjon. Så funksjonen som heter LED-RGB er en funksjon her. Den er en void-funksjon. Det betyr jo at den ikke returnerer noe verdi. Så har jeg først et parameter som er long, og som jeg kaller dist. Og det er fordi at her oppe så har vi en variabel som heter long, av typen long, som heter distance. Og det er den som vi bruker for avstand. Så derfor skal jeg bruke den, men her bruker jeg et annet navn. Og så lager jeg en ny variabel int on, og det er hvilken lysdiode som skal være på. Int off 1 og int off 2. Så jeg skal slå av to lysdioder og la en være på, og så skal jeg samtidig kunne skrive ut avstand. Så dette er parametrene. Jeg har altså fire parametre. Så går jeg inn i cellfunksjonen etter krøllparentesen, og så ser jeg serial print line, dist pluss enhet. Og hvis vi ser den her i det venstre vinduet, så er de ganske like i linjene. For at her heter den første variabel distance, mens her heter den dist. Og det er fordi at i parameter her oppe, så har jeg sagt at den skal hete dist. Så den er referert til. Så ser jeg digital write on high. Hvis vi sammenligner den linja med den neste linja her borte, så er de nesten identiske, bortsett fra at her så ser jeg at det skal være ledpin 8 som skal slås på. Og det samme med de neste to. Digital write off 1 og digital write off 2. Sett altså begge de to til low. Mens her er det altså ledpin 9 og 10. Så koden inni funksjonen er ganske lik koden før jeg brukte en funksjon. Men det gjør jo at jeg slipper å gjenta den samme koden flere ganger. Det som er trikset med den funksjonen her, det er at det som kommer her, altså den første pinnummeret som jeg oppgir, er den som kommer til å være på. De to neste pinnummerne som jeg oppgir, kommer til å være av. Skal vi se. Hvis jeg nå ser på de to første målingene her, så ser jeg at der skal ledpin 8 være high, mens her ser jeg at ledpin 9 skal være high. Så de to skal endre seg. Og det samme gjør jeg her også på høyre siden. Her ser jeg funksjonsnavnet, distance, og det første som kommer her er den som skal slås på.
Mens i det neste her, så har jeg sagt at det pin 9 som den første som skal slås på. Mens pin 8 og 10 de to påfølgende, som altså int off 1 og int off 2. Og på den måten så kan det bare være endre rekkefølgen i funksjonskallet, endre hvilken av lysdiodene som slår seg på. Den funksjonen jeg har likevel ikke fullstendig. For hvis dere tenker ryggesensoren, så skal den også ha en funksjon som at hvis avstanden større enn 300, så slår den av alle tre her. Og det gjør jo ikke min funksjon. Min funksjon vil alltid sette 1 til high. Dette kan dere løse med en if-setning og bruke en ekstra parameter i variabelen. For eksempel at man på slutten her setter en boolean-verdi og kaller den all off, for eksempel, eller noe sånt. Og så kan jeg da si at når jeg gjør det funksjonskallet her, hvis jeg tar her, så kunne jeg sagt komma false og da vil den sende verdien boolean all off som false, og jeg kan sette den til true, og da vil den sende den til true, og så kan jeg ha en if-setning som sier, hvis den all off true, så kan den gjøre det ene, og hvis den all off false, så skal den gjøre noe annet. Det vil jo foreslå at dere prøver å kjøre den programkoden, og så utbedre den funksjonen jeg har, sånn at den også kan ta med, der den skal slå av alle tre lysdiodene.